jævlig teit. Jævlig span. Ja, men det jo bare... Det nytt, da. Det det jeg kan inn I, ja. Skyper du... A? Jeg tror det noe der. A, Der. Skal du ha en på A? Bare. Ja. Ok. En, to. Nice. Hei der. Ja. Første skitte. Og satan, det var spreke. Stemmer ikke, da. Første skitte, sa. Det gitt. Konge. Det var jo litt for heftige de fjørene der. Faktisk. Hvordan det med Hasset? Vil du prøve de en gang? Nei, jeg har det. Det går greit. Har det fint nå. Hvordan var de der? Det var helt klant det. Okay. Ja. Ok, jeg skal bare surprise deg igjen. Ja, det var nice. Det krøtte, så kan si seg fast. Bra, du tette. Da visste seg på pustet, kom der inn en gang. Ja. Du kan ikke se hvor du liker henne I forhold til det. Bare ta. Ta han et par ganger til. Det sikkert upper og lower. Hva du og L? Ja, du og over under. Ja. U og O. U og O. Over under. Over under. Ja, du har O og O. Over. Ja. Men jeg vet ikke om man skal dekkes eller om man skal vises. Ja, stemmer man, ja. Skal du bare... Bare ta A-en. Ok. En. Ja. Å, satan. Ja, nå skyter han.
den som er syndig, blir ikke gitt det. Oppe trengest. Du ønsker vise. Du ønsker vise for at den skyter pusten, eller? For å skyte den. Altså, denne bokstaven som vises, ja, den skyter pust. Ja. Ok, men nå har du bare en skudd i. Hæ? Nå hadde du bare en skudd i, og da skyter han veldig som det er skudd. Nei. Da tar den en skudd, ja. Ok, ja. Du tar... Jeg bare surprise me. Ok. Ja. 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 Nice. Du må bare snu her, klar. På det. Skyt deg sånn. Men når du har skutt, nå skal jeg åpne. Når du bakker. Ja, vet du, han er så jævlig vred. Ok. Jeg klarer ikke å lukke han uten å legge noen beina. Jeg har ikke håndledd den. Når jeg skal lukke den, så må jeg gjøre sånn. Ja, så har du ikke lyst til å være litt forsiktig. Det er litt dead, ok. Stukk av skuttet, altså. Ok, surprise igjen, eller? Er det noe som ikke funker? Eller funker arbeid? Jeg vet ikke, jeg har noe som slutter timeren. Hæ? Hvem er timeren? Ja, det er trappene, da. Det er en, det. Det er sikkert den. Helt kjent den, ja. Jeg tror han skyter jævlig lavt. Jeg vet ikke hva den sa den. Ja, det tror jeg. Sette på den som satte den. Satte den. Ok. Ok, skyter den på en da. Ja. Ja, veldig veldig bra. Jeg er fornøyd med hekler. Ja. Det er... Hvor er G-en henne da? Jeg har 6 skudd igjen da, så er det topp. Skal vi prøve G-en eller? Ja, helt godt. Ok. Ja. Det er godt å gjøre seg. Vi prøver videre H, liksom. Ja. Hæ? Hold at det trenger ikke mer enn 3-4 maskiner. Nei. Ok. Ja. Ja. Nei, ah, det må jeg over. Nei, men så gi den der. Ja, jeg merket det. Når jeg skjøyte her, så kjente jeg. Yeah.
siste nå. To. Hvem er du? Det de to siste. Skal vi ta. Ja. Nei, det var... Åja, du trykte bare etter. Ja, rett litt ut hvis du skutter. Nice! Var det varme? Det var ikke varmt, ja. Det er ikke varmt, veldig varmt, men varmt nok.